Ja, da har vi kommet til den siste av de 5 videoene som viser et eksempel på hvordan kan lage en myndighetsfamilie i Revit. Det som gjenstår er trinn 7, 8, 9 og 10. Altså vi skal teste familiene i trinn 7, komplettere familien i trinn 8. Vi skal bestemme visningen av geometrien i trinn 9. Og vi skal teste familien i et prosjekt i trinn 10. Vi starter med trinn 7, teste familietypene. Vi har delt opp skjermen her i 3 vinduer. Her har vi en planvisning, her har vi en 3D-visning, og her har vi et snitt. Vi tester familiene mot den tabellen som vi satte opp i begynnelsen, hvor vi bestemte oss for 3 typer. Så starter vi Family Types-kommandoen, og setter den litt på siden her sånn, så vi kan se hva som skjer når vi skifter og tester typene. 12M ganger 12M, den skulle ha en høyde på 1220, bredde på 1220, og vi velger en innplassering på 50. Brystningshøyden skulle være 8,95, og det her ser ut til å stemme. Vi kan teste litt, for eksempel på innplasseringen. Vi setter den til 0. Apply, så ser vi at alle vinduene viser at dette fungerer greit. Vi kan prøve 100. Apply. Allting flytter seg sånn som det skal. Da lar vi den stå på 50 og klikker OK. Vi starter kommandoen om igjen, og så skifter vi til neste type, 12 ganger 15M, og klikker på Apply der. Ser vi at 3D-visningen og snittet viser at vinduet ble litt høyere nå, og brystningshøyden ble 5,95. Måla stemmer bra, og vi regner med at vi har testet det så mye tidligere også, at vi regner med at dette stemmer bra. 15M ganger 15M, så ble vinduet bredere. Mål 1520 ganger 1520, 50 innplassering og en brystningshøyde på 5,95. Alt ser ut til å stemme. Og med all den testingen vi har gjort underveis, så sier vi at dette er OK. Trinn 8 heter at vi skal komplettere familien. Vi har jo fra begynnelsen av laget de 3 typene vi startet ut med, og vi har testet dem underveis, og nå også sist i punkt 7. Vi går derfor videre til trinn 9, hvor vi skal bestemme visningen av geometrien. Vi skal egentlig svare på 3 spørsmål. Hva skal vises i hvilke visninger? Hvilken detaljeringsgrad skal hver enkelt komponent vises i? Og hvilken subkategori skal de enkelte komponentene knyttes til? De 2 første spørsmålene besvarer vi i dialogen Family Element Visibility Settings. Den får vi opp hvis vi markerer en komponent på vinduet, for eksempel en karmen. Da kan vi åpne dialogen bak Visibility Settings her, hvor vi ser at dette elementet skal vises plan, front, back, left, right, when cut in plan, detail levels, grov, medium og fine. Vi ser ingen grunn til å endre på dette. Egentlig for noen av elementene i familien vår. Så vi klikker på OK, så lar vi det være sånn. Det tredje spørsmålet, hvilken subkategori skal de enkelte komponentene knyttes til? Vi får svar på det ved å markere de enkelte objektene og endre på subkategorien her i Properties-paletten. Da tar vi en runde rundt og markerer alle elementene vinduet består av etter tur, og får riktig subkategori på dem. Her i 3D-visningen så kan det være greit å plukke ut elementer. Her har vi tatt foring og gerikt. Det er en subkategori som heter trim. Hvis jeg nå
markerer karmen, så det en som heter frame mullion, sammen med rammene, kategori frame mullion. Skal vi se på glasset, det har vi allerede gjort, en superkategori glass. Så var det dekklista, jeg kan ta den her oppe, det enkelt å plukke riktig. Superkategori trim. Til slutt så har vi vannbrettet, og det en superkategori som vi har laget selv, som heter vannbrett, og den ligger klar. Vi tenker at vinduet skal være hvitt, både innvendig og utvendig, så vi må lage et materiale, et malingsmateriale som vi legger på treverket her, og det kan vi gjøre i dialogen Object Styles. Her har vi allerede gitt vannbrettet materialet Sink. Hvis vi nå klikker inn her i Trim for eksempel, klikker på knappen her sånn, så får vi opp materialdialogen. Vi bruker som utgangspunkt materialet som heter Wood. Klikker på knappen her sånn, så vi legger det til materialene i vårt prosjekt. Høyreklikk her, velger duplicate, og så sier vi at den skal hete Wood Wheat-malt. Og da må vi endre på egenskapene til det materialet. Vi klikker på knappen Appearance, og her ser vi en asset som heter Yellow Pine. Den skal ikke vi bruke. Så vi klikker på Duplicate this asset, det den, og da kan vi forandre på den. Og det gjør vi ved hjelp av den knappen der, Replaces this asset. Da får vi åpne asset-browseren, og vi leter etter en asset som heter Ivory Gloss. Den har vi der, den skal vi bruke. Og da klikker vi på den knappen helt til høyre her, Replaces the current asset in the editor with this asset. Og da ser vi at den oppdaterer seg her, og så vi får inn den assetten Ivory Gloss i stedet for den gule som var til treverket. Her ser vi fargekoden RGB 242, 242, 230. Den kan vi huske på når vi skal inn og forandre på shading. Og det gjør vi ved å klikke på Graphics. Her ser vi at vi har en farge som den gråfargen, og den skal vi altså ikke ha. Vi skifter farge, og vi skriver inn i koden, RGB-koden, 242 der, 242 der, 230 der. Da får vi den samme fargen som vi har under Appearance. Da klikker vi OK der. Så har vi lagt den fargen som heter nå Wood Hvitmalt til Trim. Den skal vi også legge til her på Frame Mullion. Nå skal den ligge klar i materialbiblioteket vårt. Så vi bare åpner den, klikker på Wood Hvitmalt, og så har vi den der. Og da klikker vi OK. Og da ser vi at vi har allerede glass, altså Sink. Alle komponentene i vinduene har nå fått et materiale. Så vi klikker OK. Ser vi i 3D-visning her at vinduet ble hvitt, både på utsida og innsida. For at vinduet skal få den farven som vi ønsker i visningen i et prosjekt, så må vi også legge til fargen i elementene her i familien. Så vi klikker på elementene etter tur igjen. Her har vi altså gerikt og foring. Og materialet by category, og det funker ikke når vi skal vise vinduet i et prosjekt. Så vi klikker på materialet her, og vi finner Wood Hvitmalt. Da gjør vi det samme med karmen. Materialet Wood Hvitmalt, og den utvendige dekklista skal også være Wood Hvitmalt. Da sjekker vi også vannbrettet.
Det er også by category, og vi vet at den her skal ha materiale zinc. Så vil vi være konsekvente, så sjekker vi også glasset. Kategori står det her. Dette er også da glass. Da skulle vi være ferdig med trinn 9, så vi går over til trinn 10. Og det er altså å teste familien i et prosjekt. Det vi da gjør er å passe på at vi får lagret familien vår. Det har vi forhåpentligvis gjort hele veien. Så starter vi et nytt prosjekt. Det kan vi gjøre herfra. New Project. Vi bruker arkitektmalen OK. Vi må jo ha noen vegger. Vi lar de veggene være 3 meter høye. Og kanskje bruker basic wall først. Da vi lager 2 forskjellige typer vegger. Sånn for eksempel. Vi markerer den veggen der og forandrer den til en annen type, så vi får testet det i ulike vegger. Ta en mursteinsvegg. Der. Nå går vi tilbake igjen til vindusfamilien vår. Da kan vi skifte vinduet her oppe til et eller annet av de andre vinduene som vi har familien vår i. Den knappen der laster familien nå inn i prosjektet vårt. Så nå er den familien en del av dette prosjektet. Nå venter vi på at vi skal sette inn et 2-rams vindu. 12M, 12M. Vi setter det inn der. Og der. Så skifter vi til 12M, 15M. Setter det ved siden av. Der og der. Og så tar vi 15M, 15M og der. Skifter vi til tredje visning. Ser jo bra ut. Skal vi se hva som skjer når vi setter på skygge. Her ser vi at rammene er grå, men det andre har blitt hvitt som vi har tenkt. Vi ser på innsiden også, så er rammene grå. Da har vi glemt å tilegne det materialet til rammene. Da gjør vi det enkelt ved å gå tilbake igjen til et av de vinduene her hvor familien er. Zoomer oss litt inn, markerer rammene, skal vi se. Det er de, og her ser vi at vi har glemt å legge til materialet wood hvitmalt på de. Da skal de også være hvitmalte. Vi lagrer familien vår, save, laster inn i prosjektet. Vi overskriver eksisterende versjon, parameterverdiene. Så skal vi se hvordan det ser ut. En tredje visning. Nå ble det bedre. Der tror jeg faktisk at vi er i mål, men vi kan jo sjekke litt. Det ser litt rart ut det vinduet der. Men hva er det som har skjedd? Vi ser at det er satt inn gærne veien. Her er geriktene på utsida. Så tilbake igjen til level 1. Vi markerer det vinduet. Og snur innsettingen sånn. Da skal det være riktig. Skal vi teste innplasseringen på den. Her skal det være plass til mye innplassering. Vi kan prøve med 250. Se at det ser greit ut. Ja, da ser det faktisk ut som vi har kommet i mål. Vinduene våre fungerer bra. De har fått farve. Innplassering i veggen fungerer greit, størrelsene er i orden, alt ser i grunnen ut som det her har vært et vellykket lite system. Det vi gjør da, det er å lagre familien, og da kan vi bruke den i et hvilket som helst annet prosjekt. Helt til slutt så vil vi anbefale selvfølgelig den boka Revit på norsk 2015 med det tilleggsheftet som nå foreligger, som er en oppdatering til 2017-versjonen.
Bøkene kan du kjøpe i en hvilket som helst bokhandel, eller du kan også ta en liten titt på forlaget simra.no og kikke litt på nettbutikken der.